Radioresepsjonen, det er Tore. Heia, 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 på deia, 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 hvem er det som ringer, ringer, det er bare meia, meia. Hallo, Peter. Ja, som du ganske riktig gjettet I min lille telefoniske heia på deia-konkurranse, så stemmer det på en prikk, det meg, Peter Childcock fra Childcock Merchandising, som telefonerer Tjubing. Hallo, hallo. Hallo, hallo til deg, Tore Mannsagen. Kort om Childcock Merchandising. Childcock Merchandising ble startet opp av meg, Peter og Maria Childcock, I det siste året I forrige millennium, nemlig 1999. Jeg driver forretninga med positivt årsregnskap sammen med min sudanske følgesvenn gjennom mange, mange år, den sorte og vennlige Louis Samson fra de svidde sletter I Republikken Sudan. Vi tilbyr reklamemateriell og reklameartikler til en billig penge til en rekke fornøyde kunder og foretak, som til eksempel HTH Vindua, Statoil også Hydro, Bråten Safe, rekkeverkprodusenten ikke ramler ned fra verandaen din, snikkebua spikk og tresløydverksted, fenol, penna og tusja, rækefiskelager Rækma, Maksimalbo, populært kalt Maxbo, Rock on Rock reportasjemagasin, Volvat Abortklinikk, Hamkam fotballklubb, Sendrev Metronome, Fujitsu Siemens, seksleketøyprodusenten Gottvundt AS, Matsus, Kråkebolle Nordvest, og den også farmannes idolstjerne Christian Stenseng! Så dere har fortsatt idol Christian Stenseng som kunde. Hva det han pleier å bestille egentlig? Han Christian Stenseng pleier å bestille linjala med navnet hans på, og ungdomsdildoa med navnet hans på. Ungdomsdildoer, Peter? Ja, det stemmer. Ungdomsdildoene litt mindre enn vanlig. Jeg kan fortelle at Stenseng egentlig ville bestille barnedildoer, men etikkavdelingen vår satte ned foten. Etikkavdelingen, hva det? Det egentlig bare han Louis Samson som satte ned foten. Det var sikkert lurt, vet du. Hvorfor det så godt som hører I dag, Peter? Jo, det skal jeg fortelle deg med den største glede og innlevelse, Tore Mann. For det første så har han nettopp fått en stor kontrakt med den svenske jagerflyprodusenten JAS Gripen. Vi skal levere 50 000 pannebånd til svenskene med den tøffe påskriften JAS Gripen, flying so high, king in the sky, look at the fighter jet, it's flying sky high. Så det var litt en kontrakt, Tore Mann, ja. Ja, og for det andre da? Den andre grunnen til at jeg ikke oppstemt, lille Tore, at jeg snakker med min favorittkunde gjennom flere år, nemlig deg, Tore Mannsagen. Ja, men vi har jo aldri kjøpt noe av deg, Peter. Jo, jo, men det derfor jeg ringer deg, for å ha god følelsen I dag. Kan jeg tilby radioprogrammet ditt noe artig kapsa med logoen deres på, kanskje? Eller stickers eller buttons eller stryke på emblema som fans kan stryke på sitt favorittstøy? Eller hva med en lavajampe, eller en vimpel, eller rumpetaska, rockasakka, tøffe pilotbriller der det står radioresepsjonen I selve glaset, Tore Mann? Eller Femsnes ungdomstil du har med RR på kuppen, eller hva med nekkhengers eller porselenservise, eller morsom laserpenn, eller ikke fullt så gode karameller, der papiret rundt har logoen deres, eller juksetatueringer I alle regnbundsfarger, Tore Mann. Jeg stopper deg der, Peter, og takker høflig nei også denne gangen. Hva som skal til for at du skal handle mønt av meg, Tore Mann? Du en jævlig forkledning. Når til og med jeg griper når handler pannebånd av oss, kanskje du handler pannebånd av oss, Tore Mann. Vi har altså ikke budsjetter, dessverre. I det varmeste helvete, hore mann! Peter! Ursäkta at hore mann, jeg beklager for stillelsen og legger på, lurer nu. Ha det bra. Ja, ha det bra. Du får legge på, du, hore mann, først. Legg på, du. Nei, legg på, du, nå. Hva har jeg gjort? Legg på, hore mann, hore mann! Ha det bra. Ha det bra.